Hjertelig velkommen, folkens. Vi har klart det. Vi har kommet på internett. Vi har NUG-foredrag, og vi er så heldige å få Tom Fredrik Blenning. Men før vi skal si noe mer om han, noen velvalgte ord, så må vi bare forklare kort at vi ble litt forsinket med video, for vi har nytt videoutstyr, så det er så proft at det er mange knapper som vi må gjennom som vi ikke har trykket på før. Nå virker det, etter hva vi vet. Og da skal dere glede dere til Tom Fredrik Blenning. Han er daglig leder for Elektronisk Forpost Norge. Vært kjempeinteressert i rettigheter på nett, med masse aktiviteter med alt ifra å mene noe om personvern og om DVD-ion i sin tid. Og også har han brukt ferdighetene sine i å ha Master in Science i matematikk til å gjøre EFN enda bedre. Så uten å si noe særlig mer, så skal dere nå høre på hva EU mener om å se deres private bilder. Hjertelig velkommen, og meld dere inn i NUG forresten. NUG.no. Bli medlem. Vær så god. Mange takk, Knut. Jeg kan jo starte med å si at dette er EU-kommisjonen som har foreslått. EU er et mangslunget dyr som har mange rare meninger, så det finnes mange innenfor EU-systemet som nok vil svare nei på dette spørsmålet. Så jeg skal ikke beskylde EU for å snakke med én stemme. Men jeg tenkte jeg skulle si noe om hva som står på menyen i kveld. Det er CSA-reguleringen. Jeg vet ikke hvor mange som har hørt om den før. Masseovervåkning kan det virke. Jeg er matematiker, så for min del så er det en litt sånn grunnleggende ting vi må se på, er hvorvidt masseovervåkning kan virke i det hele tatt. Så skal vi bruke en del tid på å snakke om politikken. Konsekvensen av forslaget og alternative løsninger. Så, hva er CSR? Hvorfor i alle dager kommer den? CSR det består faktisk av en god del mer enn dette, men når det kommer til å detektere, altså hensikten med reguleringen som har kommet, er jo åpenbart at man vil stoppe overgrepsmaterialet mot barn. Det er en absolutt levdabel ting man ønsker, men man bør ikke gjøre det på bekostning av grunnleggende rettigheter. Det er tre elementer som ligger til bunn i detektasjonen av overgrepsmaterialet. Først skal det foretas en risikovurdering. En risikovurdering er en vurdering der man skal se på det systemet. I all hovedsak så snakker vi her om sosiale medier, chattesystemer og så videre. Hvilken risiko er det for at det spres overgrepsmateriale på dette mediet? Og det skal for så vidt være en omfattende vurdering som skal gjøres der. Men en av de tingene som vi reagerer mest på er at en av de tingene som skal ses på som et risikomoment, er hvorvidt det brukes kryptering. Og det at det brukes kryptering er et risikomoment i seg selv, som gjør at dette systemet kanskje bør overvåkes. Så har man noe som heter deteksjonsordre, som er det offentlige. Det er forskjellige institusjoner, og det er ikke helt klart ennå hvem som skal gjøre det, men som da kan pålegge forskjellige systemer og måtte detektere overgrepsmaterialet. Det er forskjellige måter man kan gjøre dette på. Det som ligger som hovedforslag nå, er det som kalles for klientsideskanning. Det vil si at man installerer programvare, eller
man kan legge det på serveren, man kan legge det på klienten. Uansett, et eller annet sted I systemet, så må det ligge I en eller annen klient som skanner alt som av materiale som sendes over tjenesten for å bestemme om det finnes overgrepsmateriale I dette. Det gjelder for så vidt også grooming. Og det siste elementet I dette her blokkering. Hvis man finner det, la oss si at du finner overgrepsmateriale på en side på Reddit, da man nødt til å gå inn og blokkere den enkelte URL-en på Reddit der det befinner seg overgrepsmateriale. Og siden jeg vil tippe at mange I denne salen her ikke akkurat helt borte når det gjelder hvordan dette fungerer, så det, skal jeg forklare det likevel egentlig, for det andre som hører på her. Det å kunne blokkere enkeltsider rett og slett umulig, eller når man snakker om på nettet. Du skulle tro at det skulle gå greit, men problemet at fordi vi har kryptering på plass, så vil det ikke være mulig å kunne pinpointe den enkelte siden. Så resultatet av dette her hvis man finner en enkelt side, så hvis dette forslaget går gjennom slik som det ser ut akkurat nå, så vil man ende opp med å blokkere hele systemet. Man så dette her blant annet i Storbritannia, der man har hatt et lignende system tidligere, der man fant et enkelt bilde som ble klassifisert som overgrepsmateriale, og endte opp med å blokkere hele Wikipedia. Det varte selvfølgelig ikke lenge, fordi det var ganske ramaskrik når hele Wikipedia ble tatt ned. Men det gjaldt da en enkelt forside på et CD-cover, som for så vidt også var ganske kontroversielt. Jeg kommer ikke på hva bandet het, men dette ble stoppet på 70-tallet, og det bildet ligger oppe for å illustrere dette bandet. Det ligger oppe den dag I dag. Men man kan også tenke seg slike ting som det som Napalm-jenta, som vi husker fra Vietnam, som hvis man ser på bildet I utgangspunktet, så ser man bildet av en naken mindreårig jente, men tatt ut fra sin historiske kontekst. Men hvis man tolker det I en historisk kontekst, så ser man at dette her et veldig viktig bilde I verdenshistorien, men det ville åpenbart blitt klassifisert som overgrepsmateriale. Så, jeg ikke helt sikker på om noen vet det, men vi har vært igjennom en pandemi. Og jeg tenkte jeg skulle si litt om det. Det jo merkelig at jeg skal drive på å ta opp det, men jeg skal prøve å komme inn på det. Som sagt, jeg matematiker. Så, men hvorfor I alle dager? Nå den sliden out of place. Når man skal klassifisere noe, så kan man tenke seg at du skal finne ut om det om noen har covid eller ikke. Da det to underliggende muligheter. Enten at man faktisk har covid, og så skal man ta en test og finne ut om man har det eller ikke. Og da kan du være I den situasjonen at testen påviser at du syk, og du faktisk syk, eller testen kan ikke påvise at du syk, men du faktisk syk. Motsatt så kan du ha at du frisk, og testen viser at du ikke har symptomer, at du ikke syk. Men du kan faktisk også få at testen viser at du syk til tross for at du frisk. Alt dette dreier seg om hvor godt man kan separere disse to gruppene. Og å lage en sånn test egentlig dreier seg om å sette en sånn terskelverdi for å bestemme hvor godt man skal treffe. Og målet her må jo da selvfølgelig være å minimere de to feilklassifikasjonene som vi ser her.
Så hva konsekvensen av dette? Nå skal jeg gå litt tilbake. Dette her selvfølgelig et litt outrert eksempel, men dette her et eksempel fra sånn cirka... Jeg har justert befolkningstallene litt og sånn for at det skal være enkelt å regne på. Men hvis vi tenker oss at det 5 millioner mennesker i Norge, og vi har 2% som syke, men vi har også en ganske god test som har en falsk positiv rate på 5%. Hva skjer når vi anvender denne testen på absolutt alle, altså screener hele befolkningen og skal sjekke om de syke? Jo, det som skjer at fordi det så få mennesker som syke, så ender vi opp her med at vi finner faktisk de som syke, altså 100 000 mennesker som faktisk syke, og vi finner alle, i dette tilfellet her, absolutt alle av dem. Men på akkurat samme tidspunkt så klarer vi å klassifisere 245 000 mennesker som syke til tross for at det ikke det. Hadde vi gjort dette mens covid pågikk, så hadde vi endt opp med å overbelaste helsevesenet noe så fullstendig. For vi har akkurat sørget for at 2,5 gang så mange mennesker som de som faktisk syke, oppsøker helsevesenet og prøver å få hjelp på et eller annet vis. Men så dumme var vi ikke i Norge. Vi var faktisk mye smartere. Vi selekterte på symptomer. Vi sa veldig enkelt og greit, ikke test deg hvis du ikke syk. Og hva skjer da? Jo, i stedet vi finner nesten like mange mennesker som faktisk syke. Men i stedet for at vi hadde 250 000 som gir deg falske positive, så har vi 1250 mennesker. Dette igjen et litt outrert eksempel, men det illustrerer poenget. Så kan man lure på hvorfor jeg står her og snakker om covid. Jeg håper at noen av dere allerede har tenkt igjennom. Det selvfølgelig fordi massetesting det samme som masseovervåkning. Hvis man forsøker å gjennomføre masseovervåkning mot befolkningen, så det svært få i den generelle befolkningen som utfører kriminelle handlinger. Så man ender opp med å få mye flere falske positive, og man overbelaster systemet med folk som faktisk ikke har gjort noe. Så kan man selvfølgelig gå inn og teste det, justere disse grensene som jeg snakket om i sted. Og man kan få tester som bedre, man kan få færre falske negative, færre falske positive, man kan skru litt på det. Men grunnleggende, så lenge det få mennesker som faktisk utfører, og nå snakker jeg ikke bare om overgrep mot barn, men generelt overvåkning, så lenge det få mennesker som utfører de kriminelle handlingene, så vil det være grunnleggende, nesten umulig, å finne den nåla i høystaken. Så tenkte jeg skulle snakke. Dette her da Ashton Kutcher. Ashton Kutcher har vært med på grunnlegget en stiftelse som heter Thorn. Og Thorn har laget det man kan kalle for klientsidescanning software, altså software som skal klassifisere overgrepsmateriale. Det ikke klart for oss hvilken metode man har brukt på dette, men det alt tyder på at det deres software man ønsker å gå for å detektere overgrep. Og de påstår å ha oppnådd veldig gode resultater, og det klart du kan, som jeg akkurat prøvde å forklare, man kan
oppnå veldig gode resultater hvis man for eksempel sier at man ikke skal ha noen falske positive. Det oppnår du ved å skru, og legge den listen så langt opp at du får svært få detektioner. Men på den andre siden så kan du legge det på legge det sånn at du detekterer nesten alle, men da ender du opp med mange falske positive. Og igjen, problemet her at det kontekstuavhengig. Får jeg spilt av den? Nei. On the encryption, so today we don't know whether companies are actually detecting child sexual abuse in encrypted communication or not. They could do, but we don't really know. We know that they do it in encrypted communication when it comes to malware. Most of them do. And that's what we can see, I mean, when we are using this communication. Now, if I text you on WhatsApp, for example, it's end-to-end encrypted, and I would send you a page of a newspaper. When I have written half the name of the line, it will pop up, yeah, as a picture, because they detect it, yeah? And to make sure it's not malware. So they are doing detection in encrypted communication today. Ja, jeg ser at det ristes på hodet I salen her. Det nok ganske åpenbart for dere, men for visse EU-politikere, dette Ylva Johansen for øvrig, og Ylva kommer til å komme igjen flere ganger I kveld. Ylva nemlig hun som kommisjonæren, innenrikskommisjonæren, som hovedforkjemperen for dette forslaget. For dere så fremstår det hun sier så nok ganske åpenbart som tøv, men vi har en god del mennesker ute på, som ser dette her på opptak. Og for deres del, det hun snakker om her når man ser på sender en tekstmelding, her på WhatsApp, men egentlig I de aller fleste systemer, at man får opp en link og man får innholdet der. Dette har absolutt ingenting med scanning å gjøre. Det en mulighet man har innenfor en applikasjon at man kan få opp dette. Det også ting som kan skrus av, stort sett for å unngå at man skal lekke. Men dette ikke noe som sendes videre til andre. Vi skal komme litt mer tilbake til det senere. So I think it would be very important for the next few months during your work to have such discussions and make sure that the members that they talk about privacy, they have also to understand that every day that passes by, our children are exposed to this danger and they are victimized because of our delays and these kind of sensitivities. So I will be there to take such a debate. And again, technology doesn't violate our privacy. Dette Eva Kaili. Vi tar kommentarer etterpå. Men det helt korrekt. Eva Kaili nå satt sitter nå I fengsel for korrupsjon. Men det jo for så vidt ikke hovedpoenget at hun sitter inne for korrupsjon akkurat nå. Det jeg tenkte jeg skulle si om Eva hennes utsagn som I used to care about privacy, but then I became a mother. Dette nivået vi ligger på når det kommer til personvern. Så, han fyren her. Jeg tror at de fleste kjenner han, men det Mark Zuckerberg som sjef for det som nå til Meta, men som de jo aller fleste kjenner som Facebook. Bare for å si det, jeg har mye jeg vil kritisere Zuckerberg for når det gjelder personvern, men dette her ikke en av dem.
We're really proud of the end-to-end encryption that we've already rolled out around the world in WhatsApp. We'd like to bring our other systems around Messenger and Instagram direct into it up to the same level, but we get that there are real concerns with doing that. Det Mark snakker om her at for WhatsApp, for så vidt alle Facebook sine tjenester, så har man nå mer eller mindre sørget for, jeg skal ikke si for alt, for det blir feil å si, men i mange tjenester så har man sørget for at din private kommunikasjon faktisk forblir privat. Det er masse modifikasjoner på dette, men det er veien man går. Man tenker faktisk selv Facebook, som kanskje ikke er en fanebærer for personvern, går nå faktisk den retningen at man legger på mer personvern for å beskytte mennesker. Så kommer den siste politiker her. Bill Barr, justisminister i USA på et stykke tid. Så skal vi høre litt om hva han tenker. This technology is quickly extinguishing our ability to detect and prevent a wide range of criminal activity, from terrorism to large-scale drug trafficking to financial fraud to human trafficking to transnational gang activity. And the clock is ticking. Some companies want to say to the individual, hey, we can make you invisible to law enforcement. Det er helt riktig. Kryptering gjør deg usynlig for justismyndighetene. Men spørsmålet man må stille seg er det virkelig sånn at myndighetene skal ha mulighet til å se på absolutt alt du kan drive med? Ja, man kan hindre terrorisme. Ja, man kan hindre overgrepsmateriale mot barn. Men i hvilken grad, i forhold til hvor intrusivt dette her er? Man kunne tenke seg, for eksempel, et stort problem er nå glemmer jeg hva det heter på norsk, domestic violence. Ja, altså vold i hjemmet. Vi kunne åpenbart introdusert automatiske kameraer på soverom som ville overvåket, og som kun sendte hvis man hadde noe man mistenkte for å være husbråk. Jeg tror de aller færreste faktisk ville akseptert et kamera på soverommet, selv om man sier at man garanterer at dette ikke skal sende noe, med mindre man har mistanke om at det skal være bråk. Så, i går skjedde det noe spennende. Ylva Johansen vant den såkalte Big Brother-prisen i Nederland. For å være den personen som hadde gjort mest for å forbryte seg mot personvernet. Og det kom en rekke uttalelser. Blant annet hvor ille det er med i Nederland. Nederland har omtrent 40% av alt overgrepsmateriale hostet internt i landet. Jeg kan stille meg tvilende til, det er nok riktig at det er mye, at tallet er så stort, det kan jeg stille meg litt tvilende til. Men det er jo faktisk veldig interessant. Hvis man vet at 40% av alt overgrepsmateriale befinner seg i Nederland, hvorfor tar man det ikke bare ned? Fordi hvis du faktisk vet hvor det befinner seg, så trenger du ikke deteksjon for å finne det. Det man trenger da er godt gammeldags politiarbeide, der man går inn og finner de serverne dette er lagret på, og tar ned de serverne.
Eventuelt hvis det det trenger ikke engang å være en server, altså igjen, man kan ha enkelttilfeller som, men vet man hvor det så tar man det ned. In a recent case, because Meta detected the abuse in Facebook Messenger, prevention did not stop these rapes. Altså, dette igjen da Facebook. De har allerede systemer der som detekterer det. Forskjellen her at Messenger ikke en kryptert løsning, altså de har muligheter for å se hva slags materiale som legges opp der. Så det viser jo, altså, dette her ikke et lovverk som ville løse alle problemer, og her prøver man å løse et problem som faktisk allerede har en løsning. Så lenge det sendes ukryptert, så kan man faktisk ta ned meldingene. My proposal does not introduce detection in online messages. Nei, det helt riktig. Det introduserer ikke detektasjon i online meldinger, fordi man har allerede introdusert det. Altså, det kjører allerede i dag på Facebook, det kjører allerede i dag hos Google. Så lenge ting ikke kryptert, så vil det bli detektert. Den store forskjellen at det introduseres på alle de tjenestene som av ulike grunner ikke kan gjøre det. Og som vi har sett, teknologien blir bedre og bedre, ja da, men man sliter med et problem som ikke mulig å løse, fordi man leter etter nåla i høystakken. Så, på krypterte systemer i dag, så gjør man jo virusdeteksjon. Det helt riktig. Men det en del vesentlige forskjeller på virusdeteksjon og klientsideskanning for overgrep mot barn. Det ene at det gjøres fordi brukeren ønsker det, altså det er noe man frivillig installerer, man kan faktisk velge det vekk eller ikke. Det andre at det er ingen form for rapportering fra dette systemet. Hvis et virus detekteres på maskinen din, så det som skjer at det settes i karantene, det slettes, altså man foretar en handling, men det ingen form for rapportering til myndigheter om at du har et virus. Kanskje noen som vil argumentere for at noen burde gjort det også, men det i så tilfelle ikke tilfellet. Og det viktigste at du har ingen behov for noen eksterne data. Du kan gjøre det helt og holdent internt på enheten, så du bryter ingen form for kryptering ved å gjøre det. Så, hva konsekvensene av et forslag som dette her? Da vi startet jobben med dette her, så altså, vi jobber med digitale rettigheter. Det et litt sånt abstrakt tema som man snakker om høye prinsipper, menneskerettigheter, etc. Men det ikke så veldig mange historier, sørgehistorier som du kan gå ut med deg om. Resultatet når vi begynte med dette her, at det har kommet en strøm med folk som har kontaktet oss, som forteller om konsekvensene av allerede eksisterende systemer, og hva som skjer med dette. Et av disse eksemplene her en historie som gikk ut i The New York Times. Det bare toppen av isberget.
Det var en far som hadde tatt bilder av sønnen sin. Legen hadde bedt han om å ta bilder av kjønnsorganet til sønnen for å kunne se på dem for å gjøre en medisinsk vurdering. Han tok disse bildene, og kameraet hans var knyttet til Google-skyen. Bildene ble lastet opp, og han sendte dem over til legen. Men det som skjer da er at Google oppdager at her er det overgrepsmateriale. Dette her er i USA, så mannen har mange tjenester som er knyttet opp mot Google. Han har telefonabonnement gjennom Google. Han har e-postadressen sin gjennom Google. Og store deler av livet hans er knyttet opp til Google. Det går da en automatisk rapport til NICNAC, som er et senter som jobber med å detektere overgrepsmateriale, som ser disse bildene. En rapport blir sendt til politiet. Politiet gjør en etterforskning av mannen, og prøver først å kontakte ham på telefon. Telefonen fungerer ikke, for den er blokkert. Google har hindret han i å... vil ikke ha han som kunde lenger når han har blitt detektert med overgrepsmateriale. De forsøker å få tak i han på e-post. E-postadressen hans fungerer ikke, for den er blokkert. For han har e-post også gjennom Google. Men til tross for at de ikke får tak i han, så konkluderer politiet med at her snakker vi ikke om overgrep. Og de henlegger saken. Så hva blir konsekvensen av dette for mannen? Nei, egentlig ingenting. Han får ikke igjen telefonen sin. Han får ikke igjen e-postadressen sin. Og absolutt alle konti som han også har knyttet opp mot disse enhetene, som han nå forsøker å logge inn på, kan han ikke bruke, for han har hverken telefonnummeret sitt eller e-postadressen. Så hele hans online-liv er mer eller mindre rasert på grunn av denne hendelsen. Og han er ikke funnet skyldig av en rett. Og han har rett og slett ingen reelle ankemuligheter. Hvis nok så kunne han betale $1,000 eller noe sånt for at... han kunne få noen til å se på saken og så videre, men altså $1,000 er ikke noe som alle har muligheten til å komme opp med for å få vurdert saken sin på nytt. Og dette er bare en av sakene. Vi fikk en sak i Irland nå. Det vi så tilsvarende, han hadde fått en skytjeneste for lagring av bilder gjennom jobben. Han lastet opp alle bildene til denne skyen, men plutselig midt i denne opplastingen så stopper det opp. Dette er ikke en sak som er publisert, men så hva skjer? Jo, irsk politi møter opp, de ransaker hjemmet hans, med ungene til stede. Ungene forteller jo da, blir jo litt sjokkert over at det plutselig møter opp politi på døren og ransaker han. Så de forteller jo om dette her på skolen og så videre, at politiet hadde vært hjemme og ransaket huset, fordi pappa var mistenkt for å ha overgrepsmateriale. Jeg vet ikke hvor mange som kunne tenke seg å få høre det i sin sosiale omgangskrets. Men resultatet er jo at han sier opp jobben og flytter, og hele familien må finne seg et nytt sted å bo. For konsekvensen er så store. Og han blir jo da på akkurat samme måte. Det her var igjen snakk om at han hadde tatt uskyldige bilder av barna sine. Men som da blir detektert som overgrepsmateriale, og han får absolutt alle konsekvenser, til tross for at ingenting har skjedd. Og dette er bare to av
flere hundre historier som vi har fått høre etter at vi har begynt å jobbe med dette. Men det, man kan jo bare tenke seg når vi har fått høre noen hundre historier hvor, hvor omfattende dette problemet faktisk må være. Så det viktigste å ta med seg her at kontekst betyr noe. Altså, et bilde av et nakent barn ikke et overgrepsbilde uten videre. Det burde være ganske klart at, at tar man et bilde av et barn i et badekar, så trenger ikke det nødvendigvis være et overgrepsbilde. Det kan like så godt bare være et bilde av et barn i et badekar. Så tenkte jeg skulle nevne noe. Open source er, igjen, jeg burde antagelig ikke forklare det for de som sitter i salen her, men for de som sitter hjemme. Open source dreier seg om programvaresystemer som utvikles, der kildekoden er åpen, og man har en, i stedet for at det er, det kan for så vidt også være bedrifter, men i stedet for at de er eid av enkelte bedrifter, så har man en utviklingsmodell der man jobber sammen for å utvikle kode. Det ble akkurat gjort en analyse av noe som heter Arch Linux, som en av de store Linux-distribusjonene, som da igjen et operativsystem som et alternativ til Windows og OS X. De har et pakkesystem, som i denne lovgivningen kalles for en App Store. Problemet med, hvis du har en App Store, at du må gjøre en aldersvurdering. Altså, hvis man har programvare som potensielt kan brukes av mindreårige, så må man vurdere risiko for at mindreårige kan bruke denne programvaren på en måte som eksponerer dem for overgrepsmateriale. Dette er en ganske altomfattende vurdering. Så en av de grunnleggende tingene her at man må vite alderen på brukerne sine. Det Arch har gjort, som for så vidt også veldig mange andre Linux-distribusjoner har gjort, noe som egentlig ganske fornuftig. De har tatt disse pakkesystemene sine, og så har man et sentralt system som kan hente det ut fra. Men så repliseres dette her ut på noe som kalles for cacher. Problemet at disse cachene har jo ikke da Arch Linux, fordi dette her en distribuert løsning, så har de ikke kontroll på disse cachene. Og det, i henhold til det nye regelverket, så ikke det lovlig. Du må ha kontroll på alle nivåene i systemet. Så for Arch så blir konsekvensen rett og slett at de nåværende, fornuftige repliseringssystemene som eksisterer der, vil man rett og slett ikke kunne benytte, fordi man ikke har kontroll på hele kjeden. Hvis du er Microsoft eller Google, så ikke dette et problem. Du har kontroll på absolutt alle deler av det, men hvis du har demokratisert software som open source i praksis så fordi du ikke kan kontrollere hele kjeden, så blir du vingeklippet. Så sannsynligvis vil dette her, det ingen grunn til å tro at dette ikke vil gjelde for de aller fleste andre Linux-distribusjoner også. Det bare det at Arch faktisk har gjort den analysen. Så hvis du vet at du blir overvåket, hvis du vet at hvis du tar et bilde av ungen din i badekaret, så risikerer du å få disse konsekvensene. Det fullt lovlig å ta bilde av en unge i et badekar. Men du vil kanskje unngå å gjøre det hvis du vet at dette kan bli konsekvensen. Det kalles for en nedkjølingseffekt. Altså man snakker om helt lovlige ting som man kan gjøre, men som man unngår å gjøre, fordi man redd for at det kan få konsekvenser.
Så hva er da alternativene? For det første, dette her ikke det organisasjoner som, altså, bare for å sagt det, jeg jobber med digitale rettigheter. Jeg kan svært lite om hva som skal til for å hjelpe barn. Men man har organisasjoner som jobber med det. Og hva det disse organisasjonene ber om? Jo, det ressurser til politiet for å følge opp sakene. Det dette forslaget vil føre til, at de to landene som i dag har mest å gjøre, fordi sannsynligvis vil EU-senteret som skal jobbe med dette her, vil ende opp i Nederland. Fordi Nederland og Irland de to landene i Europa som har mest servere. De allerede overbelastet med alle sakene som går på internettkriminalitet. De sier det rett ut at de vil ikke ha kapasitet til å følge opp alle disse rapportene. Så man ender opp med å implementere et stort system som rapporterer mye, men man har ikke ressursene i politiet til å følge opp. Det jo nettopp det man bør gjøre. Man bør legge ressurser til politiet til faktisk å følge opp de sakene som man allerede har, som man ikke klarer å følge opp. Vi Norge. Vi har et stort bistandsbudsjett. Det bør være en forutsetning hvis man går inn i et land at man skal samarbeide på disse sakene og tilby politiressurser hvis man oppdager overgrep i disse landene som man samarbeider med, at man har tilgang til politiressurser som kan følge opp. Nasjonale hotlines i Norge så har vi Kripos som har en tjeneste du kan ringe til. Og du kan godt si det at den kan man jo bruke, men realiteten at det en terskel for å gå til politiet. Det er mye bedre å kunne ha en privatdrevet organisasjon, altså gjerne en hjelpeorganisasjon for barn tilsvarende, som kan rapportere dette videre, men som også kan tilby rådgivningsressurser, som enklere, mye mer lavterskel å kontakte enn å gå rett til politiet og ha Kripos på den andre linjen og skulle fortelle om hva som har skjedd her. Kanskje har man til og med selv gjort noe som kanskje ikke helt står seg, og da man ikke akkurat villig til å rapportere om ting hvis man risikerer selv å få konsekvenser for dette. Forskning og undervisning om forebygging. Forskning vi visstnok ganske dårlig på her i landet, men undervisning, der alt jeg har sett, tyder på at der har vi faktisk kommet ganske langt i Norge. Vi underviser barn helt nede i barnehagen om potensielle overgrep. Og det akkurat det som må gjøres, å få barn til å fortelle om ting for å få det frem i lyset. Og selvfølgelig, man kan ikke hindre alt, men man må ha ressurser til oppfølging av ofrene. Dette Franziska Brandmann. Hun leder i Unge Liberale i Tyskland. I Tyskland har man fått til en koalisjon som består av alle ungdomspartiene. Og absolutt alle ungdomspartiene i Tyskland imot denne lovgivningen. Fordi man har forstått hvor enorme konsekvenser det vil ha, spesielt for unge. For hvem det faktisk som sender nakenbilder? Det kan man jo argumentere for at det kanskje ikke den beste tingen man skal gjøre. Men nakenbilder av unge det stort sett unge som sender. Og det er ikke så veldig mange som, selv om man sender et nakenbilde til kjæresten sin, så har man ikke nødvendigvis veldig lyst til at det skal sitte noen på et kontor i Nederland bare for å undersøke at jo da, det kjæresten, så det går greit liksom. Det da
da gjør vi ikke noe med det. Men i tilfelle det var noen andre, da måtte vi... Så konsekvensene for unge enorme, og som Francisco her sier, chatkontroll må forhindres for enhver pris. Dette her ikke en lovgivning som i tråd med grunnleggende rettigheter. I dag i Norge så EFN jobber med dette. ISOC jobber også med det. Håper jeg at NUG vil være med. Og takk for meg. Da det åpent for spørsmål. Var det så oppklarende at ingen lurte på noe? Kongressen i USA tok jo opp dette før korona, hvor de hadde en 8-timers spørring av alle disse store Apple, Google, Facebook, Amazon, Microsoft. Så da tok de blant annet opp dette her med Messenger. Og der... Jeg synes ikke det går an å kryptere, men da må du personlig sette det opp selv. Men de i kongressen ville ikke at ting skulle krypteres da, på grunn av dette her. Nei, det vel noe det Bill Barr var inne på også. Så. Nå har jeg jobbet med dette i Europa. Jeg har sett litt grann på hva som foregår i USA, men ikke mye. Men det også en parallell lovgivning som pågår nå i Storbritannia på det samme, så det kan jeg litt om, men jeg kan ikke si at jeg har fulgt meg så godt på hva som har skjedd der. Men jeg kan jo si at antageligvis knyttet til dette, Apple var jo inne på det, at man skulle gjøre noe av dette tidligere, og det Apple har snudd nå fullstendig og innsett at det var et fullstendig feiltrend, og er nå fullstendig imot denne lovgivningen. Du snakker på å si om kryptering på chatmessinger og sånt, og det her snakk om at kryptering skal forbys, eller det snakk om at all chat skal gå via en tredjepart? Du snakker inn i mikrofonen der, ja. Det er faktisk, det skulle jeg tatt opp, det glemte jeg å snakke om her. Det er faktisk flere forskjellige alternativer til hvordan dette skal gjennomføres. Så det innebærer jo, altså en av mulighetene her er at man gjør det som kalles klientsideskanning, som da innebærer at man har skanning på de enkelte enheter. Det vil jo da ikke føre til at krypteringen brytes underveis, men problemet der er at du installerer en bakdør på enheten, som da overvåker deg. Det andre alternativet er rett og slett å svekke kryptering. Og en mulighet er jo at man gjør detisjonen på serveren. Det er antitetisk til ende-til-ende kryptering. Da må du ha klient til server, som er kryptert, serveren gjør detektion, og så sender du det videre til mottaket på andre siden. Og det siste alternativet her er at man rett og slett bare fjerner alt som heter kryptering, at kryptering ikke kan brukes. Eventuelt så har man jo disse alternativene som man snakker om med at du har masternøkler på kryptering, men ideen som man har her, altså man har en eller annen forestilling om at man kan gjøre dette uten at man bryter kryptering, at man bare kan løse dette teknologisk, og jeg tror det er ganske åpenbart for de aller fleste her at det er noen ting som man trenger mer teknologi for å løse, men dette er ikke noe man kan løse teknologisk. Var det svaret på spørsmålet ditt? Ja,
Vi er jo en av de få landene som sender Kripos til andre land, da. Vi sender jo Kripos til, vi har jo egen avdeling på Filippinene, blant annet, mot dette her. For å få ned barneporno i Norge. Vi har jo ansatte fra Kripos som jobber fullstendig, som har faste stillinger på Filippinene, blant annet. Jeg har snakket med to av dem. Og vi er en av de få landene i Europa som gjør dette for å få ned barneporno i Norge. Vi har også, det var en, jeg tror det var før jul, der var det en, hvor det var folk som, da hadde vi satt i gang en tiltak for å få ned folk som hadde da lyster da, mot trekkene mot barneporno, og da hadde man fått folk til å, jeg husker ikke hvilken organisasjon det var som hadde tatt det, men det er en av tiltakene man gjør i Norge, da. Ja, altså, og det sier vel egentlig det meste, altså, det er akkurat det vi anbefaler, godt gammeldags politiarbeide, og putte mennesker på saken, og dette her er ikke noe som krever teknologiske løsninger, det krever rett og slett bare ressurser til politiet. Yes.